Vi har sett på RTD som PT100, og i neste åndedrag så kan vi like gjerne nevne termistoren, som også har en forandring i resistans som resultat av forandring i temperatur. Den er semiconductor-based, dvs. Si at den halvleder materialet på samme måte som transistorer og diode og tyristorer og diverse andre. Altså silisium, og noe som vi kaller for dopa silisium. Det er altså tilsatt litt grann av andre stoffer for å få de egenskapene vi vil ha. Ulinjer. Vi ser det på grafen her. Vi har to varianter. En som heter NTC og en som heter PTC. Og begge to er da svært ulinjære. Det kommer ikke helt fram her hvor ulinjær NTC-en egentlig er. Men i forhold til PTC-en så er det jo en drøm. NTC står for negativ temperaturkoeffisient, dvs. Si at den faller. Resistansen faller med økende temperatur. PTC-en, i hvert fall innenfor et lite område, har positiv, altså stigende kurve. Men fordi at den her er så ekstremt ulinjær, så er det NTC-en som definitivt er mest populær. Og jeg vil tippe at uten å vite det, så er du i hvert fall eier av 100 en sånn NTC. Rundt omkring, inn i mobilen din, og på kjøleskapet ditt og rundt omkring. PTC-en, siden den er så ulinjær, blir mest brukt til sånn varmesikring. Altså blir det for varmt, så skal den slå seg av. Slå av utstyr. Typisk range er minus 30 til pluss 120. La oss ta page up for å se på denne her RTD-en. Den hadde jo langt større range enn disse termistorene. Men den rangen her, den er jo i hvert fall innafor det området som vi mennesker vanligvis befinner oss. Så vi befinner oss gjerne fra minus 30 grader til ja, 120. Det er ikke i en badstue engang, men 80-90. Det er derfor de er så populære, fordi at de er veldig nyttige innafor vårt vanlige hverdagsområde på temperatur, da. Og selvfølgelig at prisen er veldig lav. Dårlig nøyaktighet. Pluss-minus 7% er gitt her. Det har blitt mye, mye bedre etter hvert. Men den er på ingen måte så nøyaktig som RTD-en. Så i mange tilfeller så krever det kalibrering. Men som sagt, denne har blitt mye bedre etter hvert. Så pluss-minus 1% kan du lett få tak i nå. Men vær litt obs på det. At hvis du skal gå for en termistorløsning, studer databladet for den du har valgt, og se om den har en nøyaktighet som er god nok. Og presisjon, ikke minst. Så er det formelen. Her er resistans som funksjon av temperatur. Og så nedenfor, i ligning 2, så er det den motsatte. Da er det rett og slett den øverste som jeg snur rundt på. Her er temperatur som en funksjon av resistans. Og de konstantene A, B, C og D i denne formelen her, A, B, C og D, de må vi finne i datablad. Og RF, det er den resistansen som er i termistoren ved 25 grader vanligvis. Så disse her verdiene, den og den og den og den og den, de finner vi i datablad. Og det skal vi kose oss med på når vi skal ha lab. Da skal vi gjøre utregninger der. Men så det som vi ser i hvert fall av denne funksjonen her, er at du har E opphøyd I. Og det er jo i utgangspunktet en ulinjær formel. I tillegg så har du T, T i annen, T i tredje, som også innfører ny ulinjæritet. Så vi har ulinjæritet på det ulinjære. Så det her gir jo da en sterk dalende kurve på den her. Og så hovedpunktene der, det er at den er billig. Det får vi må få med her. Low cost, vi skulle fortsatt på engelsk. Den er ulinjær. Den har en begrensa temperaturrange, men dog innafor det området hvor vi vanligvis befinner oss. For eksempel for å måle lufttemperaturen i en kupévarmer i en bil, for eksempel, eller noe. To versjoner, NTC og PTC, hvor NTC helt klart er den vanligste.
Og så er det i forhold til P200, så er presisjon, nøyaktighet, det er dårligere. Selv om det tallet her er litt vel pessimistisk, så får du noen billige smidevere i det området der.